Her ser vi to personer. Ja, og de kjærester. Ja. Eller kanskje gift. Ja. Men de et par. Ja. Og de gjør husarbeid. Mm. De bor sammen I dette huset. Og hva husarbeid? Det det vi gjør for å rydde og ordne I huset, vaske. Ja. Så for at huset skal være hjemme skal være fint, så gjør vi husarbeid. Ja. Så her så ser vi at denne damen hun holder en kost. Ja. Og så står det et feiebrett bak henne. Ja. Så hun har holdt på å koste på gulvet sikkert. Mm. Mens mannen Hva det han gjør? Jeg tror han holder på å enten vaske klær eller skal henge dem til tørk. Ja, så Fordi han har... Han har en kurv. Han har en kurv. Og med en sokk som detter ut. Ja, og så henger det en sokk til. Mm. Så vi vet ikke om sokken ren eller skitten. Nei. Kanskje det skittende klær, og han skal til vaskekjelleren eller vaskerommet for å vaske klær. Ja. Eller kanskje de ferdig vasket, og han har nettopp tatt dem ut av vaskemaskinen. Mm, og skal henge de opp til tørk. Mm, eller kanskje de tørre. Kanskje de tørre. Kanskje han har tørketrommel, ja. Sånn at etter ja. At man har vasket de, så kan de gå inn I tørketrommelen og bli tørre. Og så må han bare brette de ja. Og legge de bort. Men det vet vi ikke. Nei, fordi de gjør ikke husarbeidet. Nei, hva det de egentlig gjør her? De danser. Ja, her ser vi at de ser på hverandre, og de holder hverandre I den ene hånda, og så ser vi det på føttene. Ja. Så hun står på tå her, og så den andre foten bak henne, og bare borte I gulvet med tåa der. Og han også, han har tåa I gulvet bak seg, Og så står han på hele foten. Ja. Så det ser ut som de danser sammen. Ja. Hvilket rom de I? Det ser ut som kanskje stua. Jeg tror også det. Det en stol der. Mm, dette ser ut som en stol eller en del av en sofa. Mm. Og her også så har vi en stol som ser ut som den kanskje ved et spisebord. Ja. Sannsynligvis. Og så det kanskje TV på andre siden med. Mm, og her så det kanskje en god stol, eller flere stoler, mm. kanskje en liten sofa, og så noe TV, sånn at de kan sitte og se på TV. Ja. Så ser vi at det en solfylt dag, så sola skinner, fordi vi ser det må være dør eller vindu. Bak de her. Ja. Mm. Så kommer solskinnet inn og lager skygger videre. Ja. Så vi ser at skygger, disse mørke delene på gulvet, skygger. Og her så ser vi sollyset. Ja. Og så det en kjempestor døråpning. Mm-hmm. Og hvilket rom bak disse to? Ser ut som kanskje kjøkkenet? Jeg tror også det kjøkkenet. Her ser vi at det ser ut som det en vannkran. Mm-hmm. Så kanskje dette kjøkkenet. En benk på begge sidene og så vasken. For hvis det var vaskerommet så ville de nok hatt en dør altså, ville ikke hatt så stor døråpning Nei. Til vaskerommet. Nei, der hadde man hatt en smalere dør og en dør man kan stenge. Ja. Det ser ikke ut som det noe dør her mellom kjøkkenet og stua. Og så det et vindu ut. Mm. Så du kan stå der og vaske kopper og se ut vinduet. Ja. Og hva det de har I vindueskarmen? Det ser ut som noen potteplanter. Mm, I hvert fall to, kanskje tre. Jeg litt usikker på hva dette Ja. Ellers så ser vi at det noe skap på kjøkkenet. Mm. Så der har de sikkert kopper, glass, tallerkener. Mm. Og på stua så ser vi at de har noe på veggen. Ja. Her så ser vi en lysbryter ja. For å skru av og på lyset. Og på andre siden også, så det noe på veggen. Ja, noe bilde eller maleri eller noe. Mm. Jeg trodde først at det var et speil, at man kan stå der og så se seg selv. Mm. Men jeg tror du har rett at det heller et bilde eller et maleri. Og her også. Og så ser vi at det også skap under vasken. Ja, her ja.
Så hva tror du de har i skapet her? Ofte her så har vi kanskje søppel, mm-hmm. så matrester og plast og litt forskjellig. Vi sorterer mm-hmm. og restavfall mm-hmm. og sikkert noe sånn oppvask. Ting ja. Vi trenger for å rydde på kjøkkenet, ja. Vaske på kjøkkenet og ja. Ta oppvasken. Mm, oppvaskhandsker mm. kan det være, også svamper for å skrubbe ja. Ting, eller forskjellige typer såper og rengjøringsmiddel. Ja. Hva med gulvene? Er det samme gulv på kjøkkenet og på stua? Ja, nei, det er det ikke. Så på stua så har de det tregulv, mm. og så ser det ut som det er kanskje laminat, eller det kan hende at det er nei, hva heter det? Jo, linoleum eller fliser, kanskje. Ja, det kan også være. Det er litt vanskelig å si. Ja. Mm. Så det vi har er et kjærestepar, eller et ektepar, mm-hmm. som danser mens de gjør husarbeid. Ja. Og han holder på med noe klesvask, mm-hmm. og hun koster, eller feier, ja. Koster og har et feiebrett. Mm.